turd cocks, bird clocks, cum socks and gay crocks, murder rocks. Halla gutta, velkommen til 40.000 spesial. For sånn to eller tre dager siden så fikk vår kanal, denne kanalen her, 40.000 abonnenter. Det er helt fucking sjukt. Tusen takk alle sammen for 40.000. Og vi bare fortsetter å fucking svåke. Nå er vi, hva er det på nå? Sånn 42.000. Etter gullsnutten så gikk kanalen min fra å få 50 til 100 om dagen til fuckings 800 og 500 om dagen. Så 40.000 spesial så ville jeg ha sånne der møterfans på Meagle-greie. Jeg gjorde det som 20.000 spesial også. Men det var veldig, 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 veldig mange som ville at jeg skulle ha det igjen. Så nå er jeg endelig her tilbake. Jeg sa det skulle være her mellom klokka 14 til klokka 15. Let's go. Halla! Det kan dere, det er det første som er med i videoen nå. Halla, jeg kan ikke høre hva du sier, men du virker i hvert fall veldig glad. Og du virker kjempekoselig. Jeg kan ikke høre deg. Boy! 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 Så hva skal du gjøre i påska? Du skal til Trondheim i påska. Så hyggelig. Hva skal du der da? Åh, så hyggelig da. Åh, så søtt. Er det noe du har lyst til å si til kjæresten din? Bra, bra, bra sagt. Ok, veldig hyggelig å snakke med deg, Andreas. Tusen takk! I am the one, the one! Jeg kan ikke høre dere! Hæ? Ok. Svare på nå. No way. No way. Nei. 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 No way! Nei! Nei, det er Murdoch spill! Kan du ta bilder? Ja, yeah, sure. Nei, hva faen? Halla. Nei! Kødde, vil du ikke se meg? Jeg kan godt gå, altså. Nei, nei, ikke gjør det da. Du bare, nei, nei, ikke deg. Hva er det du heter? Jeg er kjære venn. Kødder du? Hva har du hett igjen forresten? Jeg heter Benedikte. Fint, jeg hadde en kjæreste som heter Benedikte en gang. Eller? Ja, forholdet var det i 10 dager. Det var ikke så langt. Jeg sitter fortsatt på kjæren. Kan du se da? Herregud, hva faen, hvorfor? Det var veldig koselig å snakke med deg, Benedikte. Det var veldig koselig å snakke med deg, ja. Ha det bra, god påske. Hei. Hei. Halla, hva skjer da? Det er Murdoch. Ha! Brage! Hei. Hei, Brage og... Sondre. Sondre, hei, Brage og Sondre. Er dere brødre eller noe? Ja. Dere lignet dritmye på hverandre. Gratulerer med våres morsomste. Tusen takk! Du er med i videoen. Dere er med i videoen. Du var jævlig kjekk, fy faen! Vi må ta selfie med deg, for jeg leter en fucking falsk. What the fuck? Hvordan orker dere det? Hei! Oh my god, what? Hva skjer? Jeg er på fylla. Er du på fylla? Ja. Åh, så koselig. Men hvor gammel er du da? Jeg er 17. Åh, herregud. Hva faen drikker du før? Men hvorfor er du på fylla egentlig nå? Hvorfor er du på fylla igjen nå? Så du sa du var på fylla i sted. Jeg er på fjellet. Jeg trodde du sa du... Du sa du var på fylla.
Det er bare her, hvor gammel er du? 17. Hva faen, du kan jo ikke drikke da. Skjønner ikke hva du snakket om. Ja, jeg skulle egentlig stå på kino, men så fant jeg ut at du skulle ha meg, så da tok jeg meg en pause. Åja. Så jeg har vært der en time. Ja. Hæ? Ja. What the fuck? Det var så koselig. Skatt, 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 Halla, hvordan går det? Veldig bra. Jeg elsker deg. Tusen, tusen takk. Ha det. Hallo? Hei. Er du seriøst da? Helt seriøst. Oh my god. Ok, sorry, sorry. Nei. Det er ikke klubbra. Da er du med i videoen. Nei! Oh! Yeah. Jeg må bare si gratulerer med det at du vant prisen på gulvet. Tusen, tusen takk! Ja, vent da. Her. Oi, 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 nei. Halla. Hei! Hei! Nei, men hei, er det ikke selveste deg? Jeg er selveste meg, vet du. Så du er en veldig stor stol? Den er vel litt for stor for meg, men det går så bra. Ja, ja. Ja, men hvordan går det? Det går veldig, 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 veldig bra. Men jeg tror jeg du blir en av de siste nå, så... Skal jeg vink og si ha det, da? Ja, vink og si ha det. Du kan ta outroen. Kan du ta outroen? Ok, vet da. Lik, abonner, kommenter og... Skriv flotte kommentarer. Det også. Det var alle jeg... Det er fælt å si orka, men det blir nesten det. Det var utrolig, utrolig hyggelig å møte alle sammen. Og igjen, tusen, tusen takk for 40.000 subscribers. Fredag så kommer det en collab med Herman Dahl. Så fremover til det, det blir dritbra, jeg lover. Ha det! Can I be anybody that I wanna be?